Velkommen tilbake alle sammen til Telenor-ligaen. Vi nå inne i femte runde, og vi skal se på matchen mellom Matpakke og Kjeks. To av de desidert sterkeste spillerne i ligaen. Kjeks har jo vært nummer én både i Europa og Nord-Amerika flere ganger på ladderen, og Matpakke har jo hatt enorm suksess i blant annet turneringer som Hearthstone.no sine månedlige, månedlige ligaer. Stemmer det, og det er jo Kjeks som er øyeblikkets Grand Champion her, leder altså hele toppdivisjonen i ligaen for øyeblikket, og skal da mot Matpakke som ligger litt lenger ned og trenger å ta poeng her for å henge med i turneringen og for å ikke måtte frykte det skumle elimineringsspillet. Vi skal straks komme i gang med første game, men aller først skal vi se litt på hva spillerne har picket og bannet. Og det er, vi ser jo at det begynner å bli litt utenom det vanlige, fordi noen uker her så hadde vi en situasjon der folk bare picket og bannet Druid over en lav sko. Alle som ville bare heive seg på Druid, og så bannet man det vekk fra den andre, og så var man like langt. Mens her ser vi derimot at Matpakke, han har picket Druid, Mage, Warlock og Shaman, og så har han en Rogue som er bannet, altså har Druiden hans fått komme seg gjennom. Det kan ha noe å gjøre med ISL, der vi så masse folk spiller Druid, og masse folk taper med Druid. Ja, vi har jo sett at mange av disse Rogue-deksene har jo dominert. Blant annet, Kjeks har jo hatt enkelte winstreaks med opp til tre games med Rogue-deksene sine. Blant annet i første runde mot Profix, så vi ser jo styrken av dette dekket omtrent hver uke. Så det er jo ikke et rart ban egentlig, men det har jo tydeligvis nå klart å utkonkurrere trusselen som er Druid. Druid har jo alltid vært et veldig sterkt competitive deck, og det blir på en måte aldri, det faller aldri ut av favor på grunn av hvor sterkt Force of Nature Savage Combo er, og den type snowball-potential man kan få med Wild Growth og Innervate. Ja, Kjex har jo da altså Shaman, Rogue, Warlock og Hunter, og Druiden hans er da bannet vekk. Han har også gått for å picke en Druid, og Matpakke har vært litt mer tradisjonell og bannet ut den. Personlig så er jeg jo alltid litt gira når Kjex skal spille Rogue, for jeg har jo sett dette Rogue-dekket tidligere. Det er et Rogue-dekk som kjører pirater og kanoner, og alt som hører med, og da snakker vi ikke bare de standard piratene, vi snakker Bloodsail Corsair og Bloodsail Raiders og alt mulig rart. Han er blant det eneste som faktisk gjør dette. Vi så jo de mest vellykka Rogue-dekkene i ESL blant annet, inneholder ganske mye minions, blant annet Pirated Shredder har jo blitt veldig vanlig å ha i den type Rogue-decks også. Pirated Shredder er mitt favorittkort, sammen med de andre Sky Golemen og den store Shredderen, Sneed Soul Shredder. Helt fantastisk hvor mye gøy du kan få ut av de kortene. Selv om du bare får en 1-1, så får du 5-4 for minion, og i beste fall så kan du få 8-7 i sats for en 4-kost-minion. Ja, og så er det ekstra gøy hvis du spiller Oil Rogue, sånn som jeg jo for eksempel gjør mye. Spiller ut Shredder, og den dropper Lorewalker Cho som du ikke blir kvitt, og så har du tapt gamet, og så sitter du der og er utrolig fornøyd med deg selv, og smiler og vet at nå hadde motstanderen 1 av 62 drops som gjorde at du tappte. Sånne ting kan skje, og det er det som er litt av moroen med Hearthstone. Ja. Vi skal straks gå i gang med første game her nå. Spillerne skal begynne, og må jo da begynne med å velge sitt første dekk, hva de vil åpne med mot hverandre. Reglene er jo sånn at hvis du vinner, så må du fortsette med det samme dekket, mens motstanderen må velge et nytt og ansikt dekk er slått ut. Men helt i starten så er det jo åpenbart ingen som har vunnet enda, og ergo så er det bare for dem å velge fritt, og da er det jo spørsmålet hva folk begynner med. Mange som har aggressive dekk, som Mage, Warlock, dekkene du hater å møte på ladderen, de har pleid å begynne med de dekkene. Og vi får se da om det er det som er tanken her nå, at spillerne har tenkt å gå for å begynne med noe sånt igjen. Vi ser at de har et Hunter og Mage-dekk hver, men det er altså ikke tilfellet her. Jeg velger en person å gå for de veldig stabile turn-tekstene, som er Shaman og Druid. Og dette ser ut som en mer klassisk, klassisk type Shaman-dekk som skaffer mye kontroll early ved å spille blant annet Haunted Creeper. Jeg blir ikke overrasket om jeg også ser Zombie Chow i dette dekket. Ja, Matpakke starter jo her med å kaste ut en liten greeting. Kjekk svarer ikke på den. Det gjelder å vinne inn i hodet før du kan vinne ned på brettet, som jeg pleier å si. Og vi ser også Matpakke i stad prøvde å hive vekk en Force of Nature, får en tilbake igjen på hånda. En klassisk følelse du hater å ha, men får i hvert fall Wild Growth. Har både Coin og Shade og Azure Drake igjen. Har Swipe, han er mye digg. Og Kjekk skal da begynne med å kaste ut et Mantide Totem og håpe på at det er safe, at han kan fiske ut mer enn et kort med den. Veldig bra draw fra Matpakke her, at han fikk Wild Growth. Han får ikke 19 av det helt enda, fordi at han ikke har mulighet til å spille på curve med denne shaden. Men det blir definitivt nyttig å få ut Christian sine en turn før. Å få ut Azure Drake neste turn er veldig bra. Ja, Azure Drake er jo kortet som gir deg alt du vil ha. For det første så får du jo trekke et kort når du spiller den ut, så det er jo instant value bare der. Fyller du på igjen i hånda din, noe Druid for så vidt trenger. Druid har ikke så mye card draw.
Litt avhengig av om du klarer å cycle Wrath, og om du må bruke loren din på heal eller på card draw. I tillegg så er det den spell damagen som gjør at motstanderen din frykter å ha den stående ute, fordi at hvis han lar Azure Drake leve, så vet han at plutselig så kommer det en swipe med spell damage, og da gjør det vondt. Der bestemte Keeper of the Grove, eller Keeper of the Groove, som jeg liker å se på han som, for å være, henger ut litt i toppen der. Ja, sånn har vi ikke sett siden beta, men det er klart det er også gøy. Minner litt om denne tutorial-bossen som har en diger apemann som står oppe i hjørnet her. Relativt spesielle attacks som kommer inn her, men spillet fungerer jo også som normalt, det skal bare være en visual bug der. Ja. Vi ser at han valgte å ikke spille på curve, han brukte vel Spirit Wolf fordi at han ønsker å beskytte Mana Titan, men det kunne kanskje vært et likeså godt play å spille Wire Teacher. Ettersom at for å fjerne denne Manatite-tøddemen, så måtte antageligvis mappakke revealer shaden sin, som han helst ønsker å beholde skjult, og da kunne jo han bare svart på den med en Earthshock. Men vi ser at han heller prøver å få den til å overleve ved å spille tonsen sine for en mana mindre enn det han har. Ja, mappakke tenker seg om her, begynner å komme litt ut i spillet, har et board å cleare. Personlig synes jeg det ser ut som en veldig deilig swipe, blir kvitt Flametongue Totem, blir kvitt den ene taunten, får gjort damage på kortene, virker veldig digg, men det er klart at det er mange faktorer å tenke på her. Kan coine Dr. Boom, kan spille Druid og et eller annet, kan spille Azure Drake Coin something, kan spille Swipe Coin, Big Game Hunter, men det ville vært et veldig rart play. Ser ut som det er swipen vi skal gå for her, altså. Ganske clean, få bort Flametongue bak taunt-rekken her, få bort en av tauntsene. Får generelt ganske god value for den. Skulle jo gjerne ha poppet Creep her først, for det er en ting som er så deilig som å poppe en Creeper og så smekke ned alle de små drittungene den lager. Men det får han dessverre ikke gjort her. Ja, vi får se om dette blir faktisk det riktige player, fordi vi vet jo det at Shaman har en god del creatures med blant annet to HP, og man ønsker gjerne å spare Surgex så du kan kombinere den med Swipe. Og det kunne kanskje vært et bedre tempo-play å spille Dr. Boom forrige turn, ikke bruke to mana på Hero Power, som ikke utrettet noe som helst. Så her gjelder jo det vi ofte ser i turneringen her, at ofte så holder det ikke bare å spille safe, du må spille for å vinne. Og det er det jeg lurer på om matpakket skulle gjort forrige turn. Ja, samtidig så er det jo selvfølgelig greit for matpakket å få swipet ut den flametongen, så ikke Kjeks kunne sitte og trade inn kort for den flametongen. Sliter jo ofte med å bli kvitte boardet til folk, gjør druid altså. Så det er greit å få den ut, og Dr. Boom kommer jo da ut runde 7. Det er alltid en god runde å spille Dr. Boom. De aller fleste runder er for så vidt en god runde å spille Dr. Boom, til de der hjemme som leiter etter tips. Men i hvert fall så får han det ut Dr. Boom. Det blir ikke nok heksa, men du har hvertfall boombotsene, og du har en shade som ligger og vokser ganske sterk. Ja, ser vi at T6 har et fullt board. Han skulle kanskje ønske at han har en har en Bloodlust, men det tipper jeg at han ikke spiller, fordi det er såpass et dødt kort i et Shaman-deck som allerede inneholder relativt lite card draw, så funker det rett og slett ikke. Jeg er ganske uenig i det Malpark gjorde tidligere, og brukte opp swipen sin. Han får håpe han får nummer 2 her. Det gjør han dessverre ikke. Og jeg ville i hvert fall bare vurdert å spille en Plain Big Inventor, for det er neppe noen som kommer ut av dette Shaman-decket som den kan deale med, eventuelt en Dr. Boom. Nei, det hender jo at Shaman spiller Dr. Boom, ja. Det hender også at du kan få tatt ut en Flame, hva heter det, Fire Elemental, dersom de har sånn Flametongue Totem inntil seg, og dermed ligger på 8 damage, så hender det at du kan utnytte det, men det er klart det kan man ikke regne med. Og samtidig ser vi at han sitter med både Coin og Innervate her, kan vurdere å gå for en Druid of the Claw, for å poppe Boombot, treffe fjeset med den, og det er uheldig for han. Det er ikke der han vil ha den. Han vil ha den på en av de saftige minionsene til Kjeks, og prøve å få begynt å jobbe med dette boardet. Ser vi at han velger å beholde shaden sin fortsatt. Den vokser ganske stor, men med såpass mange små tons på bålet, så blir det vanskelig for han å komme seg forbi og gå for face. Men det er som sagt aldri umulig for en druid å vinne, på grunn av hvor ureferdig Force of Nature Savage Art Combo kan være. Nei, han sitter jo her med Force of Nature allerede. Hvis han trekker Savage neste runde, har han nok mana til å bruke den, men det er jo alle disse små tonsene han må gjennom. Det holder ikke om han klarer å Big Game Hunter eller Druid of the Claw seg gjennom en taunt. Han er nødt til å bli kvitt mange små, og det er vanskelig for Druid, og jeg ser at han ligger langt under. Sannsynligvis har Kjeks vært ganske heldig med picket sitt mot matpakke. Her får vi altså Savage Roar, da snakker vi både Force of Nature og Savage Roar, den klassiske komboen du vet at du taper mot når runde 9 kommer. Men Kjeks sitter veldig godt i det, har mye fine taunts, har nok et godt counterdeck mot Druid, men tillegg har vi altså sett Druid gjøre det ganske dårlig i det siste, med sånn i forhold til hvor populært det er.
Jeg tror slett at dekket som Chex har en ganske god counter mot druiden, fordi han spiller veldig mye mindre range minions, og så fort swipen borte, så kan han ikke bare flodde bordet med små tons og safe seg inn. Han har i tillegg ganske mye stor removal med crackle og i tillegg hex, som han av og til har sett bli fjernet av enkelte druideks. Men Mappakke spiller i hvert fall fortsatt det. Og det ser ut som han kanskje må trade shaden sin her for i det hele tatt være med videre i gamet, men dette gamet er jo ganske så over med tanke på hva Chex sitter på om her. Han sitter jo også på en crackle som veldig fort kan gjøre 6 damage på facet til, til Mappakke her. Velger altså å spare Shade Mappakke her, usikker på om det et play, men han velger altså å gå for det som vi snakker om, å gå for å vinne. Vi vet jo at Mappakke kjører 2 komboer av Force of Nature Savagor, noen går bare 1, men vi så i starten at den ene Force of Nature hans var forgylt og full av bling-bling. Og det betyr jo at den han spilte nå, som da var vanlig, er en annen igjen, og at det ikke kan ha vært den samme som han kastet på starten. Jeg ser 5 damage, og det tror jeg faktisk er nok, det stemmer. Dette er lethal. Ja, kommer ut en well-played fra Chex der, den tar første game som Shaman. Jeg tror ikke vi har sett første game bli tatt som Shaman tidligere i turneringen, så det litt gøy. For da skal vi altså få se en spiller prøve å liksom finne frem counterdekket til Shaman. Og det heter at kan være litt tricky, fordi at Shaman har på en måte mulighet til å gjøre det greit mot de aller fleste decks, har mye spesielt. Så går man med, de har Hex mot de store dudesa, de har Lightning Storm mot de små dudesa, de har Earth Shock hvis han spiller det, noen har jo droppet det siste riktig nok. Men likevel, å deale med ting du vil silence, særlig bra mot Handlock hvis du får brukt Earth Shock på Twilight Drake, det er digg. Da koser du deg, da gnir du deg i hendene, smatter, sender deg gårde en well played, og så fyrer du Earth Shock. Det er god moment. Men så er det jo bare det at det her vet du, det er jo selvfølgelig sånn at det er Mappakke som skal få lov til å pikke dekk inn i Shaman, så han pikker jo neppe det. Jeg personlig ville nok satt en knapp på Rogue, hvis det var meg som var, hvis det var meg som skulle prøve å finne noen matcher her. Vi har sett Rogue tidligere slå ut enkelt Shaman-decks, ofte på grunn av man får en god Blade Flurry. Og jeg vil i hvert fall, men jeg vil tro at det kanskje Chex sitt Rogue-deck, som er ser at Mappakke ikke har Rogue lenger, for at det ble bannet. Så da må det antagelig så er det enten sitt eget Shaman-deck som kan slå dette, eller kanskje en type Mech-Mage som kan rett og slett alt-tempo dette Shaman-dekket. Ja, jeg sa jo det at jeg ville picka Rogue, og det er jo som du sier at det er banna ut, og da ville jeg kanskje ikke ha picka Rogue likevel, hvis jeg er nødt til å tenke om å gjøre et nytt valg der. Det ville nok blitt ganske vanskelig. Mappakke er jo også Mage, Warlock og Shaman å velge her, og ja, det er alle kort, eller dekk som kan ta et game av Shaman, men det er alle dekk som kan tape mot en Shaman også. Kan bli en Shaman mot Shaman, det vil være en av ikke så veldig mange Shaman-mails vi har sett i Telenor-ligaen. Kanskje den eneste? Ja, jeg tror aldri vi har sett 2 spillere kjøre Shaman, begge to. Så det har nok ikke vært en gang teoretisk mulig tidligere. Jeg liker å se litt kreative Shaman-decks, men det vi har sett foreløpig har jo veldig ofte vært mech-orientert, eller den gamle type kontrollen som har vært veldig stabil i turneringen. Og jeg tror at dette Shaman-dekket kan gå ganske langt. Og det er jo ikke noe, det er jo stort sett kjent at Shaman har ikke noe veldig tydelig counter. Med mindre du for eksempel spiller en type agro-mech-dekk da, hvor det blir litt annerledes. Stemmer det, og som sagt så er det jo altså Chex som er på en måte den forventa vinneren hvis vi skal ta det på Telenor-liga og generelt turneringsrankingen så langt. Han har gjort det utrolig bra, spiller mye kule dekk, spiller mye innovative dekk. Veldig få folk hadde, som har spilt Shaman tidligere i det her, og han er jo en av de første som har tatt med inn i turneringen, spiller et unike rogue-dekket, og han er altså for tiden ranket 53 Legend. Det vil jo altså si den 53. beste ladder-spilleren i Europa. Ladderen går selvfølgelig fort opp og ned, men det å komme seg opp dit er jo selvfølgelig en stor feat, og han har jo vært nummer 1 før, så vidt jeg vet, i Europa opp til flere ganger, og vi skal jo be dem om å sette i gang neste game nå, så vi kan få oss enda mer deilig, deilig, deilig Hearthstone action. Så blir det jo dette med hva som skal være counter-deck mot Shaman, og dersom han taper et game med det han velger seg som counter-deck, hva går han for da? For da begynner det å se tynt ut. Vi kan få en sweep her fra Chex med Shaman, det har vi jo i hvert fall ikke sett før i ligaen. Og det ville jo være veldig imponerende. Her ser vi at Mappakke spiller Freeze Mage Deck, ganske tydelig. Vi ser jo om han spiller Luthorde-versjonen i stedet for å spille
Novice Engineer, som var veldig vanlig tidligere. Og vi ser jo på at han sitter på hånda med ganske greie kort å åpne med, spesielt nå som han fikk en Mad Scientist. Og vi så jo litt på dekket til Checks forrige der, at han mest sannsynligvis ikke har noe som helst til å deale med Secrets. Stemmer det. Det er jo altså sånn at disse Freeze og Fatigue, begge to typer Control Mage Deck, har blitt mer populære i det siste. Det var veldig vanlig med Mech Mage før. Veldig mange som har gått bort fra det nå og prøver å ta games på navnet. Der ser vi Antinidas. Og det tyder jo på at det da skal være et sånn Freeze Mage Deck som på en måte burster ned motstanderen din, samler opp alle godkortene, drar ut gamet, clearer boardet ditt med AOE-spells, og så hitter du deg i fjeset for 28 damage med spells. Eller bruker Alexstrasza til å få denne først i 15, og så hitter du deg ned. Frustrerende dekk å spille mot, veldig kraftig type dekk, og Antonidas gir deg selvfølgelig masse fireballs, men det er utfordringen å holde ut lenge nok til at du klarer å komme deg til det punktet der du kan burste tungt, selvfølgelig. Her ser vi at begge spillerne får en ganske bra åpning. Checks har jo svart på denne Hutholderen og Mad Scientisten som fikk ut ganske greit, og vi ser at Mapak allerede er nede på 22 HP. Du ser jo det at Checks han velger å ignorere denne Acolyte of Pain-en. Beklager alle sammen, jeg er verdens verste på navn på kort, men fordi han heller ønsker å bare få drept Mapak så fort som mulig. Da ser vi det at rett og slett Checks bare spiller en Surgeon og passer turn. Han har jo ikke mulighet til å gjøre noe som er minionsen han er freeze av. Vi ser jo det at han sitter med en ganske stor mengde burst på hånda med double crackle og to rockfighters, som for totalt 6 mana kan gjøre opp til 18 damage eller 20 med spell power. Så dersom Mappakker ikke er forsiktig, så kan dette veldig, veldig fort bli lethal. Ja, velger altså bare å sende inn Acolyte of Pain sin, som han jo så rettmessig heter, og bare få ett kort for han. Han kan jo bli en stor card draw-material her, men velger også å gå for Doomsayeren, og da vil han helst ikke ha Acolyten sin ute, i og med at hvis man blir ødelagt av Doomsayer, så tar man teknisk sett ikke damage, man blir ødelagt og fjernet fra spillet, og da får du kunne trekke noe kort fra han. Dessverre for han så sitter Checks med nok damage til å ta ut Doomsayer ca. 400 ganger, og ja, det blir dessverre ikke stikkende. Men vi ser jo det at han faktisk velger å gå for å bruke opp Crackle-en sin. Den er jo en spell som man kanskje ønsker å beholde, med tanke på at man da veldig fort kan få en finisher, og her ser vi også han trekker Lightning Bolt. Mapaka spiller en plain Archmage Antonidas, han har vel ikke mye annet valg. Med tanke på at den funker som en type taunt, og det er det han trenger for øyeblikket. Men Checks for trade med den veldig bra, spiller Fire Elemental, og dersom Mapaka ikke trekker for eksempel Blizzard, så kommer dette til å bli veldig, veldig farlig. Ja, Freeze Mage er jo som nevnt tidligere et dekk som kontrollerer brettet rolig ut i starten før det setter inn overdrive en late game og pelmer alt det har av spilt i fjeset ditt. Dropper skillfulle taktiske wins som dobbelt fireball i fjeset. Og dette gamet er dessverre over. Et kriterie for det er jo dermed at du trenger å faktisk trekke og bruke denne AOE-hitten din. Og det er som Mathias har sagt her at det skal et lite mirakel til om Mapakka skal klare seg noe lenger i det gamet her. Ja. Det er utrolig mye damage som kommer til å dekke til Checks, og vi ser at det fungerer på en helt annen måte nå enn det de gjorde i stad. Der han i stad kontrollerte brettet rolig ut og tok det sakte men sikkert, mens han nå burster for tilsammen omtrent 700 HP mot motstanderen sin Mapakka her. Og Checks tar jo dermed andre gamet allerede relativt kjapt. Checks kalte han spøkefurt for kjappen Checks i en promoplakat vi lagde, og det viser seg jo at han skal leve opp til det konstruerte kallenavnet sitt. Ja. Vi ser jo det at Freezemill kanskje ikke var det beste valget mot dette Shaman-dekket. Det gikk litt for fort. Det så jo ut som det var mer minionorientert, at han hadde Defender of Argus og så videre, men så fort Shaman sitter på alle damage-spelsene sine og kan burste ned fra 20 HP bare med spells, så blir det enormt vanskelig for en Freezemill som stort sett overlever på armor som må triggers av minions, og generelt må holde til turn 9 for å spille og ha en
å ha en iceblock satt opp og så spille Alex Strasa. Og før det så må man ikke klare bare deal med aggresjon, og det gjorde han ikke dette gamet. Ja, det ble et sterkt board der for Kjeks, som virkelig tok kontrollen og som ikke helt lot seg passere ut. Hadde et, som sagt, et utrolig kraftig board ute og beskyttet da dette boardet med spillelsene sine når han trengte det. Tok ut Doomsayeren med en clean crackle, og endte der med opp med å måtte slippe og miste den til Doomsayer. Og så satt jo da altså ikke matpakker på så mye av OE-spills. Litt uheldig med draw sitt der, kan man kanskje hevde, men samtidig det var utrolig hvor kjapt det gikk i svingene for Kjeks her. Hadde mye sterke minions ute, hadde resilience på minionsene sine, hadde flame tongue til å gi dem massevis av damage. Endte opp med å spille det totemet som lager en sånn herlig sånn slurpelyd når det trekker kort, uten at jeg husker helt hva det heter. Mana Tide Totem. Trekker kort hver runde, sant? Sørger for at du har en backup-plan, så selv om Bordan skulle bli clear av matpakke, så hadde han sittet og trukket kort, og da fått tak i denne massive bursten, og vært måtte klar for å bare fylle på runde to. Ja. Det jeg tror gjorde at han tappte dette gamet her, var jo det at Kjekk der hadde et veldig godt svar på åpningen til matpakke her, ved at han fikk silence av brett Mad Scientisten, og i tillegg fikk tradea veldig bra med Loot Orderen. Vi så jo det at han valgte ikke pinge den spillet, hva heter den 1-1 spill? Spill Damage Minionen? Ja, du tenker på Bloodmage Thanos. Bloodmage Thanos, han valgte ikke pinge den, og valgte heller å fokusere på å få recycle Carsten sin og spille Loot Orderen på boardet mot den, og la Kjeks få traden, og det endte til slutt med at han ikke kunne svare på noe i midgame, fordi han satt med for lite ressurser. Stemmer det, selveste blodtryllekunstneren Thanos der, mannen som, ifølge sitt eget Battlecry, tørster etter hevn. Og så får vi se om det er nettopp hevn det blir, når matpakke da skal gis et tredje forsøk mot Kjeks sin Rogue. Og vi ber spillerne om å sette i gang, og så er de klar om et øyeblikk. Tilpass skjermen. Jeg har ikke det sett. Jeg har ikke det så bra. Der, jeg hadde en moment. Kjempebra. Ja, så ser vi også da at det er shaman mot shaman det har kommet seg ned til her. Det kan bli spennende å se om man kan slå Kjeks på dette shaman-dekket. Kjeks har gjort å spille dette dekket utrolig godt, og da spørs det jo bare om matpakke jeg tror at han kan ta det med sitt eget shaman-dekk. Men han, klart, mye valg har han jo heller ikke, da han tross alt sitter på to dekk igjen å velge mellom her, og taper han med disse to dekkene, så er han altså ute på en helt clean knockout. Jeg liker mye bedre åpning han får matpakke her. Generelt så liker jeg å ha coinen når jeg spiller mirror matchup, så jeg har mulighet til å spille på curven som man ønsker å oppnå. Og vi ser jo Kjeks her, han har jo fått en god del value fra Mantide Totemsene sine i de matchene som han har hatt nå. Og det kommer til å bli umulig for matpakke her å fjerne den, og den kommer til å få trekke to kort, og det er jo en grei mengde value. Ja, flink med timingen på den Mantide Totemen Kjeks, det synes jeg er alltid vanskelig å vite når du skal spille den, og finne et rom for den. Særlig er det jo vanskelig mot aggressive dekk, og aggressive dekk er det jo ikke nødvendigvis hele matpakke har gått her, så akkurat der har nok Kjeks fått litt dryhjelp på det. Vi ser også at matpakke har Neptulon, et utrolig morsomt kort å se i spill. Jeg håper jo vi kommer så langt at Neptulon blir spilt ut, bare fordi det er gøy å se hva du kan få. Plutselig sitter du der med fire Old Murkeyes, altså denne Legendaryen som scaler på antall Murlocs og Smart Charge. Eller du sitter med fire av den Murlocken som summoner en ny Murloc når du spiller den ut, så du sitter med en hel Murloc Overload ute på brettet. Mye sånt gøy skjer, og det er klart at den lille ekstra underholdningen der i å se alle Murlocsene poppe opp på hånda, den underholdningen setter jeg god pris på. Da ser vi at Kjeks her valgte å ikke spille Feral Spirit i kombinasjon med Lightning Bolt. Han valgte heller å bruke Flametongue-totemet sitt. Det hadde jo vært, når vi ser fra begge skjermene, så ser vi at dette var et bedre play, med tanke på at Mapaka hadde sin egen Flametongue, og hadde gjort at Spirit Wolvesene hans hadde tradet mye bedre enn det Kjeks sin hadde. Stort kort her, Defender Fargus som blir trukket av Kjeks. Buffer opp boardet ditt, beskytter totemer du vil at skal beskyttes. Generelt utrolig kraftig, lowfab for matpakke, også et kraftig kort i matchupen, i og med at det er veldig mye spells ut og går. Se på hånda til Kjeks som popper opp i de høye valørene.
Men han sitter altså med fire mana, og det er jo tross alt det han trenger for å spille Defender Fergus, noe han kanskje ville spille uansett. Dermed må vi kanskje kunne konkludere med at det er litt uflaks med matpakke i timingen på Lotep her, da han ikke får så mye som han ønsker, og du ser jo her at han får clean trade ut alle minionsene i matpakke, kun Lotep igjen, sitter som de forrige gamesene med utrolig mye småpakk som til sammen utgjør en utrolig sterk bunch, men her kommer altså Mind Control Tech for matpakke, et kort vi ikke har sett på en liten stund da det var litt ute igjen, men her han tilbake igjen i full vigør, får seg en tålt, det ikke så gærent det, selv om det selvfølgelig ikke det beste kortet, kanskje det det aller verste. Det var det aller verste, ganske klart, for at den har bare en åpe og kommer til å bli tradet ut. Vi ser jo det at Chex her har fått, holder ikke helt pelling egentlig, for at han har fått så mye kort fra dette Mantai-totemet sitt. Jeg tror han kommer til å få sitt fjerde denne tårnen her. Og vi ser jo det at Fire Elemental burde komme ut her for Chex, antageligvis Fire Elemental, og for eksempel Earthshock på Mantai-totem, eller bare bruke det på Spectral Spider, og så trade minionsen sin inn i Mana-tiden. Han velger i stedet for å gå for en Lightning Storm, prøvde å fiske etter Spell Power. Han kommer til å være overloadet for 2, som gjør at det er mulig at han kan spille Fire Elemental neste turn. Jeg ser at han klarer å få et så clear boardet, han må bruke opp en av minionsen sine, men han får i hvert fall clear av, og denne Mana-tiden overlever. Ja, runde 7 for motstanderen her, velger altså å spille Alakir, eller Coinet Alakir, en av tre Legends på hånda. Blir jo selvfølgelig litt skuffet, jeg hadde jo lyst på å se Nepturon komme ut, men Alakir er jo by all means et mye smartere play, ved mindre du er spiller kun for animasjoner, og dersom du spiller kun for animasjoner og gøy, så er du nok dessverre ikke i toppen i Telenor-ligaen. Alakir altså, trade ut 2 minions, nullstil og brettet ganske greit, men betyr jo altså at Chex nå sitter med utspillet, har 9 kort å velge mellom på hånda, mye snadder der, riktig nok bare 6 mana, den kan altså velge omtrent hvilken approach han vil for å prøve å bli kvitt denne Alakir. Har 2 hekser, kan jo velge å gå for å bruke en av de for å gjøre om Alakir til en frosk, og velger altså å gjøre det. Han velger å ikke ta sjansen på Crackle. Jeg personlig liker det virkelig ikke Crackle, fordi jeg vet at med min jeg er dessverre ateist, og RNGesus er derfor ikke særlig stille om meg om dagen, så da går ikke det for meg å spille Crackle. Nei, så er det jo matpakket da, tomt brett, 2 Legendaries til 7 mana å spille, begge to med en ganske grei immediate-effekt. Velger altså å spille ut Dr. Boom her for å putte litt trusler på brettet og gjøre det vanskeligere for Chex å kunne spille ut noe trygt. Når Chex nå prøver å spille ut noe, så må han keep in mind at det er Boombots og Doktoren selv ute på brettet her. Kan gå for en Hex pluss en Fire Elemental, kan gå for en Hex pluss en Earthshock for å bli kvitt en bombe uten å ta straffen, kan gå for Haunted Creeper, han har mye å velge her, kan gå for Aster Drake. Det er utrolig mye snadder på hylla til Chex, og hvilken godteri han skal plukke ned først, det gjenstår å se. Velger en Hex, det er så 2 flasker på bordet for matpakke. Frosken teller jo som et beast, så dersom matpakke på en eller annen måte skulle få tak i et eller annet beast-bufferkort, så hadde det blitt en helt fantastisk legendarisk runde, men det er nok heller usannsynlig. Det hender jo at vi ser dette når man møter Hunter som Shaman, at denne floggen faktisk kan bli litt nyttig med Houndmaster. Men i et Shaman mot Shaman matchup så er nok det neppe aktuelt, og her ser vi Earthshock ta ut en Boombot. Du kan jo se på det som at man får tradea veldig bra med Boomboten, men problemet der er at du rett og slett trader et card bare for bieffekten av Dr. Boom. Ja, her gjelder det å være vitne til effekten av ekte vann, for altså en Tidecaller, Tidecaller, Murloc, Tidehunter og gamle Murkai selv ut på brettet her. Ja, Murlocs buffer jo tradisjonelt hverandre, men det er jo begrenset hvor mye du kan få når du får 4 av de, men disse scaler jo også på hver gang en Murloc, ikke nødvendigvis du, hver gang en Murloc blir tilkalt, så får de damage, og Tidehunter teller jo da som 2 Murlocs, og Murkai teller jo også som en Murloc som dessuten blir buffet på alle de andre Murlocsene. Så dersom Murloc-bordet blir stående her, noe det fort kan gjøre, i hvert fall deler av det, i og med at Chex ikke har noe AOE-spels, ja, så kan det fort bli ganske sterke i kort, disse Murlocsene fra matpakket, og dersom Chex nå tar ut Murlocsene, som det jo ser ut som han har bestemt seg for å gjøre, så står i hvert fall Neptulon. Jeg ser jo at han faktisk kan deal med Neptulon med Fire Elemental og Rockbiter, som jeg tror det er det han kommer til å gjøre. Han velger i stedet for å bruke Crackle, og håper at det er nok. Hitte 4 der så vidt, litt risky, hadde han hittet en 3, måtte han brukt totemet sitt, men samtidig så er det klart at det totemet der var ikke mye å ta vare på nødvendigvis. Men får altså clear out boardet nok en gang, og det virker som at uansett hva matpakket gjør og kaster mot motstanderen sin, så er det ikke nok. Alakir er nede, Dr. Boom er nede, Neptulon er nede, han sitter nå med en card advantage mot motstanderen, 4 kort for Chex, 2 av de trekker riktig nok nye kort, mot matpakket sin mektige 8.
Og det er klart at det kan hende at dette begynner å gå utover kjeks her. Matpakke sitter jo nå og holder på en lightning bolt, nei, på en lightning storm. Trenger ikke bruke den med en gang, for det ikke så mye damage ut på brettet til kjeks. Crackler ut flametongue for å bli kvitt den lille damagen som der. Og venter nå på at kjeks skal spille ut 2-3 kort til, så han kan få stor value for lightning stormen sin, og begynne å utpace motstanderen. Men kjeks har altså fått Alakir på hånda nå, som er et utrolig valuable kort som uttrader det aller meste, og alltid går 2-1, og ofte 3-1 også. Ja. Vi ser at Mappak her har brukt opp ganske mange av de store trusselene sine, mens Kjeks sitter på sitter antageligvis på en Dr. Boom i dette dekket. Jeg vil bli overrasket dersom han ikke gjør det. Og vi ser også Alakir. Han har jo en type finishing-kombo med Rockbiter og Alakir. Jeg tror faktisk han ikke har brukt opp sin andre Rockbiter heller, så han kan trekke den. Og da har han potensielt en 18 damage-kombo, og det gjerne ikke langt unna å ha Leafon med. Nei, mulig at Mappak nå skal vurdere den Lightning Stormen. Er keen på Sludge Belcher her, åpenbart, og klart Lightning Storm pluss Flametongue for eksempel hadde jo dealet med den dragen som der. Men han velger altså å gå for Sludge Belcheren. Murloc Tidehunter begynner å spille ut litt av disse Murlocsene. Jeg håper på at noen av Murlocsene blir kanskje, så Murkai kan få seg en buff. Men det går jo altså an å spille på samme runde, i så fall vil jo Murkai bli en 4 mana 4-4 charge, som må kunne sies å være et ganske godt kort. Spiller altså ut mini-Murlocsene tidlig, er keen på, begynner å trade det inn, har nok telt litt i korten hos motstanderen og regner med at det ikke er noe aware removal her. Prøver bare å spille ut masse små dudes sånn at motstanderen skal slite med å kunne matche han kort for kort. Her ser vi at han kan potensielt få en 4 damage Earthshock. Han sitter jo, han kan jo spille Surgeric og ha 3 bonus spellpower, og det sammen med en Haunted Creeper kan i hvert fall deale med denne Sludge Belcher. Ja, der snakker vi rett og slett brutalt. Hvis man hadde hatt enda en spell damage minion, så hadde jo dette vært en clean sweep av en Sludge Belcher med Earthshock, og det hadde jo vært i hvert fall første gang jeg ser det. Ja, da ville vi jo fort snakke, da ville vi snakke sånne Maligos level omtrent på den Earthshocken, og begynner å bli skummelt der, hvis, som vi har sagt, Matpakke ser ut til å slite med å få gjort noe mot kjeks, uansett hva han gjør, så blir det slått tilbake, og selv når han satt med Card Advantage mot kjeks, så kommer kjeks hardt tilbake igjen her, får brukt kortene sine til stor verdi, er flink med totem-poweren sin, og har liksom alltid et sterkt brett med totem og diverse ute, og nå må jo Lightning Stormen komme for Matpakke her. Ja, og vi ser at det her lønner seg. Ja, blir det spillet med totem? Han har vært konservativ med det, med den Lightning Stormen. Jeg ville kanskje vurdert å, i stedet for å satse på nytt totem, heller ha muligheten til å spille Flametongue, da får du finne seg det som er igjen, men det blir uansett ingenting igjen. Han treffer det han trenger på blant annet Surgeon. Det er vel egentlig den eneste minion som var som kunne ha overlevd, og det... Ja, han kunne jo også brukt totem eller mini-murlocken sin hvis det skulle bli nødvendig. Har Alakir, dobbelt Rockbiter her på hånda for kjeks, som det ble snakket om fra deg i stad. Komboen som gjør 18 damage før du klarer det, men så har vi altså Earthshock og Hex for å deale med brettet til kjeks. Det er også sånn at du kan ikke ha flere av samme totem dersom du spiller Shaman, som betyr at når Shaman har sittet med alle 4 totemene, kan kjeks drepe tånten hans, Matpakke kommer til å få en ny tånt, kjeks kan drepe tånten hans, Matpakke kommer til å få en ny tånt, og sånn holder vi på. Og da blir det ikke så lett å få Alakir gjennom. Velger å beholde tånten sin her, ser jo at motstanderen holder igjen kort og frykter kanskje en sånn kombo, men sitter jo i hvert fall her med det definitivt sterkeste boardet akkurat nå. Jeg er i hvert fall overrasket over det at kjeks her valgte å drepe en liten Murloc, ikke fjerne tånten. Han forventer nok kanskje at det kommer til å komme opp en tånt der før eller siden, og satsa han nok kanskje ikke på lethal med Alakir, selv om den hadde gjort 18 damage, og da bare trengte en crackle i tillegg. Ja, ønsket seg nok lethal på Alakir til jul, men ender jo ikke opp med å få det. Rockbiter seg selv for å ta ut Chao for å beskytte Alakir, men det er altså Fire Elemental og Murkai her som tilsammen kan samarbeide for å ta ut Alakir. Vi ser altså Murkai drepe Alakir i en Shaman mot Shaman-match, og det ser du ikke særlig ofte, så da må jeg bare takke min gode gamle venn Neptunon for det. Skal vurdere å plassere han litt høyere på listen, selv min over favorittkort, selv om Shredderne som oftest kommer foran. Videre har vi jo Lothem her, godt kort i Shaman mot Shaman, men det er klart Matpakke sitter fortsatt bare på 2 kort, og har råd til å bruke 8 mana på en heks hvis han vil det. Har nok også lyst til å spille Defender of Argus, og det kan han godt gjøre med god samvittighet her, og kan ta det med ro. Kun et Rockbite-weapon igjen. Gull Farsight ser vi fra Matpakke.
relativt sjeldent kort å få se I en et shaman deck, men det noen som bruker det for tida, og særlig I gull det jo et stilig, en stilig add-on til mange deck, og mange forventer ikke det. Og akkurat I en sånn situasjon som det her, så jo den ekstra card draw helt fantastisk. Selv om den 3 mana reduce reduction ikke har så mye å si, når vi så late game at han har mana nok til å spille det han vil uansett, og alle de store legendsene hans sannsynligvis borte, med mindre han har noen flere overraskelser på lur. Og vi ser at Shanks her, selv om han har 3 damage på hand med Rockfighter, får ikke brukt det til å clarify eller noe, fordi Mappak her får Stormclaw Totem. Oh, gratis Lightning Storm. Det en ting som verre enn Lightning Storm, så må det jo være at Lightning Stormen gratis. Han har vel ikke spillet med Totem. 3 mana for den, men det jeg vil tro at Farsight brukes til på en måte å fiske etter topdecks. Fordi at av og til så blir Shaman såpass avhengig av å trekke Lightning Stormen. Eller å få Lethal med Crackle og så videre, at det rett og slett for å vinne en eventuelt top-tech war. Ja, nede på sine siste kort her nå, men det matpakke som har fordelen, og Kjeks innser at denne fordelen kommer til å gå I snøball kjapt av gårde til matpakke, og gir seg rett og slett relativt tidlig der. De sitter med ganske mye liv igjen, det ikke så mye ting på brettet, men der gir altså Kjeks seg og innser at nå jeg tom, jeg har ikke mer guff å gi, guffen din slo ut guffen min, ergo det finito, jeg gir meg. Så det også da shaman til matpakke som ender opp med å ta shaman til kjeks her. Og det da 1-2 til kjeks, eller 2-1 som man sier når man skal lese det opp på en måte som folk klarer å henge med på. Og det betyr altså at den sweepen som kjeks la an til her, der han relativt kjapt stompa seg gjennom 2 dekker av matpakke, den I hvert fall bremsa opp. Men så vet jo det at Kjeks har flere skumle dekk, Rogue-dekket jo særlig skummelt, Warlock har vært skummelt, og Hunter kan man alltid tape kjapt til om ikke man passer på. Ja. Vi ser jo det at Mappakka hadde veldig mange store trusler etter Shaman-dekket sitt I forhold til det Kjeks hadde, og det at han var såpass konservativ med bruken av Lightning Storm endte om å vinne en game, hvor han fikk fjernet 2 av Sewer Drake, som mye av de mindre minionsene som han som motstanderen hadde. Og det vant han virkelig game med. Fra og med der så hadde han board control. Så, men det blir spennende. Det sjef. For min egen del og for Ligans del så det jo kjempekult at Mappakka klarer å ta igjen et game på Kjeks I hvert fall, at vi får se flere games her I dag. Må minne alle sammen på å følge kanalen vår, så vi på Twitch eller via gamer.no/tv. Ja, det koster absolutt ingenting. Du bare trykker på follow, så får du en notification når vi live, sånn at du kan få med deg all action når det skjer. Og det altså klokka 2 hver helgedag, lørdag og søndag, hver uke, med mindre det ferie. Sånn at det ikke så vanskelig å huske heller. Og som du sier her, man må jo kunne håpe på at matpakket tar inn et par games, sånn at det blir mest mulig viewer games på oss her. Hvis du så diehard fan av kjeks eller matpakket at du håper at det tar en 4-0 sweep, så du lame altså, fordi at vi vil gjerne ha 7 games å se på. Da blir det mest mulig Hearthstone for pengene, og mest mulig Hearthstone for de av dere som sitter hjemme og spectator. Vi skal straks gå inn I neste game, men først må vi bare slenge av våre en kjapp thank you til sponsorene våre. De henger på veggen rett bak her, men det altså gamer.no, Expert, Logitech og Telenor som driver der. Gamer nettsida som hoster og som vi driver for. Sponsoren Expert, Logitech og Telenor. Der navnet Telenor-rigan. Man trenger ikke nødvendigvis være detektiv for å forstå akkurat den biten. Men vi skal også da be spillerne om å hoppe inn I neste game her. Hvis dere bruker rabattkoden EXPERTGAMER #15 på Expert sine nettsider, så kan dere få 15% rabatt på spill og data. Stemmer det. De har vel definert det som underholdningsartikler, men det går vel for det samme, tror jeg nok. Og så spørsmålet her da. Kjeks som skal slå ut shaman-dekket til matpakke, spilte jo tydeligvis shaman selv, kan det ganske godt. De har ganske like dekk, har jo sett mye av shaman-dekket til matpakke og vet hvilke legends han har med seg. Vet at det finnes Farsight, at det finnes kongen av havet Neptulon. Så spørsmålet da, hva vil han velge for å counter dette dekket her? Vi skal hoppe inn I game og se. Jeg vil jo tro at vi får se Rogue, ja, det stemmer. Rogan har jo veldig godt potensial til å få en bra Blayfury, og en av de få deksene som faktisk kan holde tempoen til Mappakket sitt shaman. Der ser vi Double Deadly Poison kommer til å gjøre ganske mye, fordi at Mappakket sitter med mange creatures som har 3 HP. Og dette kan fort bli veldig bra for Kjeks. Han har mulighet til å ta dette game her. Ja, mye av poenget med Rogue mot Shaman jo at du bruker få kort til å kverke en hel shitload med kort fra motstanderen din.
Du sender av gårde en ganske buffa Blade Flurry og dreper hele bordet som Shaman har brukt fire runder på å bygge opp. Og så sitter de med fire kort, du sprenger av gårde en liten sprint, og så leder du massivt i kort, du leder på bordet, og de har 18 liv igjen og dritredd for at du skal komme med en massiv kniv i trynet på dem. Her ser vi at det faktisk matpakket er heldig og får tontolerum dersom man ikke hadde fått det, han, så hadde Shex kunnet coine ut en deadly poison her. Og, men vi ser jo det at han sitter på en preparation sprint her, så han burde ikke være redd for å bruke opp ressurser. Det skumle er jo selvfølgelig frykten for å overdrawe. Kan gå for coin prep sprint. Dersom du går for coin prep sprint, så er det ingen måte du kan overdrawe på runde 3. Men det er altså deadly poison som kommer ut her. Skal begynne å prøve å rydde opp litt i disse tålstene. Har ikke Blade Flurry på hånda for øyeblikket, Kjeks? Skulle ikke ønske seg det, sånn at han kunne fått gjort noe med alle disse smådudsene som nå herger på bordet til matpakke. Ja. Jeg tror at dersom man får en evis rate her, så kan vi se at han kommer ganske greit tilbake igjen i gamet med Violet Teacher prep evis rate for eksempel. Ja, mange har jo etter hvert gått vekk fra dette med å spille Violet Teacher i rogue-dexen sine, bytta de ut med Shredders eller andre litt mer early game ting, men her altså Teacher ja, fortsatt en høydare for Kjeks, det klart at det turnering og ikke ladder. Spiller den hard coin, velger ikke å bruke noe av dette, spiller den kun som en relativt beefy minion. Belcher kommer ut for matpakke, som et kjempekort og opprettholder det board position Kjeks har, som veldig sterk her. Mulig at Kjeks burde gått for en prep sprint i stedet for å øke alternativene sine. Ser også Van Cleef her. Her kan han gå for en dobbelt prep eventuelt inn i sprint. Men vi får se om Kjeks her har notert seg det at matpakke har mind control take, for vi fikk se det kortet bli spilt forrige runde. Og jeg begynner å bli veldig redd for life totalen til, Kjeks her. Og vi ser jo det også at dersom Kjeks prøver å buffe opp en Van Cleef, så sitter matpakker med en Earthshock, og det kan veldig fort bli problematisk. Da ser vi Tinker Soil, se om den treffer Violet Teacher, det gjør den heldigvis. Da kan man clear over Sturge Patron ganske lett, men vi ser jo det at Mind Control Attack kan fort gjøre stort her. Ja, det er mye småtullinger å velge mellom for Mind Control Attack, men det er Big Shots også. Får tatt ut Sludge Belcheren her, og Kjeks ligger jo langt nede på healthen, allerede nede på 16 liv, men har i hvert fall en 5 health healing å se frem til der som han skulle klare å ta liv av Zombie Chow. Savner definitivt Blade Flurry nå, ønsker seg det, og tar ut en av disse små dudesene. Da ser vi hva Microsoft får, og den får faktisk Violet Teacheren, og det er samtidig ikke det beste i verden, fordi at nå kan jo Kjeks eventuelt preparation sprint også prøve å få tak i en Blade Flurry. Spell damage her betyr jo at Van Cleef rett og slett dør, ikke bare blir han sterkt nerfa, men han må bare bøte med liv her, og nå er det mulig at preparation sprint for å trekke den Blade Flurryen er det eneste valgalternativet Kjeks har, for det er et massivt board for matpakke, men det er også et board som kan knuses utrolig lett dersom han trekker denne Blade Flurryen, så det er Violet Teacher, det er Zap, to kort igjen. Han trenger å trekke den her, Fan of Knife, det ser utrolig mørkt ut for han, og det blir altså Thalnos som kommer ut, kan vurdere Thalnos for å prøve å trekke flere kort, delayet, men han trenger å få den zappen på teacheren, få den ut. Det er ikke mye damage på bordet fra matpakket her, det er snakk om 5 damage i runden, og det overlever Kjeks akkurat nå, men det kan fort bli skummelt, og særlig hvis Lofeb kommer ut fra matpakket her, da begynner løpet å se kjørt ut. Hvis han trekker Blade Flurry på første drawen sin, så kan han spille den, men han får ikke muligheten til å spille Azure Drake for å trekke etter enda et kort. Her ser vi det at matpakket sitter med 6 damage på hånda, med Fire Elemental og Rockpointer. Han kan eventuelt bare velge å spille Dr. Boom, fordi at Boombotten antageligvis gjør nok damage på face til at han kan finne seg med spells Rockpointer, Fire Elemental og så videre, og det er greit å få den ut for å ha noe som Kjeks må deal med, men Lothab gjør mye av samme nytta, den hindrer Kjeks i å clear boardet, fordi at det går an dersom han faktisk får en Blade Flurry her. Han burde kanskje vurdert å beholde eller å fjerne den lille Violet Apprentice'en til Kjeks her, fordi at ellers så kunne han hadde han ikke hatt noen som helst måte å clear låte på dersom han fikk Blade Flurry, men det gjorde han ikke, så nå er nok dette gamet her dessverre over for Kjeks. Utrolig typisk å skulle tape på å leite etter et kort hele gamet og ikke få tak i det. Ser jo også at Kjeks sliter med å komme seg gjennom tånten i matpakket her, får liksom ikke åpne opp det deilige, deilige kinderegget som er Zombie Chow, og vi ser jo det at matpakket har spilt motstanderen sin ned på 10 liv, som er nøyaktig så mye liv som han da kan ta ut neste runde med Lofeb, Zombie Chow og minnesen sine, er nødt til å gå for en Eviscerate for 7 mana, for 2 damage, kun for å drepe en liten kar.
og sitter der med relativt lagelig anforhog. Det altså sånn at Fire Elemental pluss Rockbite Weapon dødelig, og matpakke har altså tatt det tilbake til en 2-2. Nå gjelder det å ta det rolig i svingende matpakke, så ikke ting går for hardt unna. Vi vil tross alt ta så mange games som mulig, men Shaman gjør det virkelig stort. To games på rad for kjeks på Shaman, og så to games på rad for matpakke på Shaman. Kan Shaman være den nye druid? Vi spør oss, mens vi switcher over til facecamet, og spilleren gjør seg klar for neste runde. Ja, vi har jo sett mange spillere har jo pleidet å banne Shaman i turneringer blant annet, og de ser jo det fortsatt for de som husker hvor sterkt det har vært. Det har nok bare falt litt ut av favør, det har jo på en måte aldri blitt svagt. Men introduksjonen og populariteten til Deathrattle Dex har gjort det litt vanskeligere for Shaman å deale med. Fordi da funker det ikke å bare spille Lightning Storm eller andre typer removal uten å måtte gå gjennom Deathrattle først. Nei, det mye seie minions som spiller for tida, særlig til Naxxramas, men også til DVD, så er det mye ting som er vanskelig å fjerne. Hvis du kjører og går en massiv sweep over brettet til motstanderen, så ligger det igjen små Spectral Spiders fra en Haunted Creeper, det ligger igjen en Damaged Golem fra en Harvest Golem, du har kanskje en Shredder som dropper noe greier, du har Belcher som dropper usen sin. Det er rett og slett blitt utrolig tungvint å drive og clear boards til folk nå. Men det vi ser er at det er mye av de minionsene som blir spilt nå, blant annet Pile to Shredder, Mech Warper, og Rogue sine tre mannekort, de har 3 HP, som er den perfekte mengden for Shaman å deale med, blant annet Lightning Bolt, Fire Elemental og ikke minst Lightning Storm, garantert dersom du har litt spellpower som er ganske sannsynlig i et Shaman-deck. Så vi ser jo det at kanskje det at metaen har skiftet litt mot 3 HP minions har gjort at Shaman kan gjøre et ganske stort comeback. Jeg vil ikke bli overrasket når vi ser Shaman ganske mye i turneringsspill fremover. Det ligger jo alltid i lurer overflaten, og det har jo, som jeg prøver å si, det er mye seie minions med Deathrattles og ekle greier for tiden, og det er klart at Shaman har denne silencen, denne Earth Shock, ofte med spell damage, som rett og slett dreper ting for en mana, og fjerner Deathrattlen. De har Hex for de store karene, kommer den Piloted Sky Golem, et av mine kjære hjertebarn når det gjelder kort, så er det altså sånn at du kan hekse den, og så forsvinner både den svære duden og Deathrattlen hans. Eller det samme gjelder med hvis du har Sneeds, den perioden folk spilte det. Så det er rett og slett mye som er populært for tiden, som Shaman har svaret på. De har svaret på agro hvis de får Lightning Storm og et sterkt tidlig board med mye totems og taunts og flametongs. Vi ser det at Jack sitter bare igjen med decks som ikke er spesielt gode mot Shaman heller. Vi vet jo det at Warlock har jo tradisjonelt blitt veldig lett counteret av Shaman på grunn av Hex, Big Game Hunter og så videre. Og man har jo pleid å spille Shaman som et counter mot Hunter Dex, med at man har ganske mye early game minions, sånn som Spectral Spider, Zombie Chow og så videre, som kan deale med aggresjonen. Men samtidig så har ikke dette Shaman-dekket noe som helst like, når jeg vil tro at Hunter må være valg her for å kunne slå ut Shaman-dekket. Og dersom Hunter-dekket taper, så vil jeg tippe at dette denne runden vil være over, for Warlock har nok dessverre ingen som helst sjanse til å slå dette Shaman-dekket, vil jeg tro i hvert fall. Men man vet jo aldri, Handlocks kan gjøre mirakler, og nå skal vi be spillerne gå inn i en stream, og ber alle om å følge oss på Twitch, og vi er live klokka 2 hver lørdag og søndag, hver uke, frem til ferien. Stemmer det, det er relativt lett å huske på når vi streamer, så klokka 2 hver helgedag er ikke verre enn det. Så er det altså sånn at det er som du sier 2-2, ikke mange dekker igjen på hver spiller nå når det gjelder å counter her, og dersom matpakke skulle ta et game til, så har ikke Kjeks noen flere countervalg, han er rett og slett nødt til å spille det han har, og det samme gjelder jo hvis Kjeks skulle ta et game til, da er det bare et dekk igjen for matpakke, så de er begge to i en litt presset situasjon her, der det fort kan ende opp med at det står om et presset dekk mot et dekk de har tatt mot. Vi skal bytte over til in-gamen og se, og vi ser altså Gladiators Longbow fra Kjeks. Det er amazing, det er vakkert, det er kunst, det er magisk. Er det en damage finisher, eller er det Control Hunteren vi alle dør etter å se, etter at Steam Wheel Sniper kom ut? Så langt kan det være litt av begge, vanskelig å si. Det mange ikke vet er at Hunter opprinnelig var tenkt som en slags control-class. Det er derfor Hero Power deres gjør damage, sånn at de skulle ha damage, og så bare kontrollerer de brettet rolig ut. Multishot, explosive shot, traps, og så videre. At Zombie Challenge svarer veldig bra på starten til Kjeks her, at Knife-shirleren kommer til å dø plain til Zombie Chow, og matpakker kan eventuelt velge å coine ut Feral Spirit, og så spille Totem neste tur når han er overlovet.
Det kan han faktisk ikke, for da sitter han bare med en mana neste turn. Han velger i stedet for å bare spille på Craven og spille Totem. Ja, hittil fint for kjekk, så får vi se hvilken det blir. Misha, altså det er jo ikke den kjappeste av de, men det er jo den sterkeste av de stat-wise. Har 4-4 i stats, Leox sitter på 2-4 og Huffer sitter på 4-2. Må ikke nok vente en runde før for value for den, men jeg ser jo at det betyr at Misha kan ta ut begge disse taunsene. Eventuelt kan enda kill commandes eller lignende, men det er altså Haunted Creeper og Mad Scientist som kommer ut her. Og hadde det vært en full facehunter så ville vi nok sett Hero Power her, men dette er jo tydelig en midrange control-ish variant. Jeg vil tro at man også ønsker å få ut minionsene på bonus tidligst mulig. Vi ser det at dette er jo en kontrollhunter, og han må prøve å kontrollere bordet så godt han kan. Da ser vi Double Feral Spirit, som er relativt vanskelig for Kjeks å deale med. Og nå trekker han faktisk Eaglehorn Bow, som er et perfekt svar på i hvert fall en Spirit Wolf. Og Mad Scientisten her kommer til å skaffe han en antagelig en Freezing Trap. Jeg vil bli overrasket dersom vi ser Explosive Trap. Det hadde kanskje vært bedre i dette matchupet, men på grunn av at det er kontrolldeck så ser vi nok Freezing Trap, og det stemmer. Det er jo her at Freezing Trappen ligger klar, og det er klart at dette er en mann som har Gladiator's Longbow pakket med seg inn i kortstokken. Det er lov å drømme om at det skal være snipe, det er alltid lov til å drømme om at det skal være snipe. Men det er altså ikke det helt ennå. Ja, jeg kommer Shredder ut, og jeg må innrømme at jeg bare venter på at denne Gladiator's Longbow-runden skal komme, for jeg er litt hypet for det. Et kort du ikke ser så mye, og særlig ikke profesjonell Hearthstone. Det kan bli gøy hvis han tar et vind med dette dekket her. Vanligvis liker jeg jo ikke å være på hunternes side, men jeg er faktisk ganske overrasket av at man spiller Shredder her, med tanke på at det har vært såpass vanlig å se Fire Elemental på denne turnen her, og da er det kanskje bedre å ha en low-tap ute som kommer til å kunne eventuelt trade med Fire Elemental, ikke bli drept av den. Ja, ønsker jo å holde seg på curven her, og Shredder pluss Hero Power er jo en full bruk av 6 mana, gjør mer damage over tid, og det er jo det han er ute til her. Får Silence av Shredder, så det ikke blir noe av de deilige små dropsene som kan komme ut. Utrolig synd er jo at det er det som er hele spenningen med det. Kan nå spille Lothab Hero Power, Belcher Hero Power. Lothab er jo aldri et dum idé mot Shaman, men vi ser jo bare at han har 2 shooter. Jeg vil tro at han burde vurdere å spille Kill Command på denne stagepatchen, holde boardet sitt i livet. Det er i hvert fall noe man burde vurdere. Da kan det fort komme en Lightning Storm, dersom Mappa ikke blir tvunget til å spille Lightning Storm, så får han ikke spilt annet enn kanskje en Haunted Creeper eller et Totem. Han velger i stedet for å spille Lothab, og bevare de få minionsene han sitter med på bålet, og det blir jo egentlig bare Pirate Shredder nå etter at han har tradet bort. Som oftest en vitt bor det med Lothab mot Shaman, men det er klart at nå sitter jo matpakken med 2 Shumana Legendaries på hånda. Har nok lyst til å spille en av de, og da er det ikke så viktig at Crackle er dyr denne runden her. Blir Dr. Boom, men det er klart det er potensielt mye damage fra Kjeks her. Han har Animal Companion, som i 2 av 3 tilfeller hitter masse damage. Huffer er et av de tilfellene. Har Belcher til å blokkere mye av damagen fra Boom og kompanjongene her. Så er det masse facedamage som kommer inn. Hitter han ned på 11, kan hitte han ned på 8, og det velger han å gjøre med våpenet sitt her. Da får han igjen på matpakket. Det finnes flere damage spells i Warlet til Kjeks, og vi ser at bare med Hero Power, Vibespin og Kill Command, så er han 1 under lethal. Så for at matpakken skal i det hele tatt ha en sjans, så må han cleare hele boardet til Kjeks her. Mirakuløst hvis enten skaffe seg healing eller drepe han på neste turn, og det ser veldig mørkt ut her. Og det ser jo det at det eneste Kjeks tenkte for å vinne game her er et lite plusterom hvor han har board control, og så er det plutselig for mye damage for shamanen, og det man må alltid være veldig redd som shaman i matchupet her for å ta litt for mye damage, spesielt om man ikke spiller for eksempel en 3-killbot som vi har sett enkelte shamans gjøre. Ja, det er klart at det er det som er så skummelt med den midrange hunteren. Med en gang de får kontroll på brett og får en åpning, så gjør de 19 damage på en runde, sånn som nå. Det kommer altså Lothab ut for å countere eventuelle spells neste runde. Det holder jo faktisk Kjeks i sjakk her. Kjeks uansett ikke nok damage, med mindre knife-trykker skulle truffe ut. Men han nøyer seg med en rolig hero power her, og det kan hende at det er minnet mitt som er dårlig nå. Det er det ofte, men så vidt jeg kan huske, så er det ikke noe healing i dekket til matpakke. Matpakke sitter med 12 damage, trenger 11 damage til på brettet for å vinne. Har dessverre ikke 11 damage, selv om han er nærme med en potensiell høy crackle. Dette er nok dessverre over. Det meste damageen vi kan se fra matpakke er 18 damage dersom crackle til, eller 19 dersom du har spell damage, og den treffer perfekt. Dersom han hadde hatt en crackle til, så kunne dette vært teoretisk mulig, men hvis han ikke trekker det, så vil jeg tro at han kanskje må clear knife trigger og eventuelt hekse sin egen minion for å ha sjanse til å overleve.
Ja, mulig han vurderer det kun for Taunton, spiller han til Creeper, hekser han da motstander, Knife Juggler antakeligvis. Men da er dette game over. Det er dessverre ikke mer å gjøre, det er den legendariske skill command, har til og med en Leash the Hounds her, har Web Spinner som jo kan gi et beast, selv om det er litt tregt, han har hero poweren sin, det er mange måter å ha lethal på her, velger en Leash the Hounds og hero poweren her. Og så kill command, en såkalt full on mana remove fra Kjex, der han bare spiller ut alle kortene han kan for å få så lethal som mulig. Det kunne jo ødelagt litt på tankegangen til matpakker, dersom han bare hadde finishet med en Leash the Hounds, med tanke på at da kan det jo på en måte føles ut som om du ga en lethal og spille for mange minions den turnen der, eller ikke få noe som helst tånt, og det er jo alltid, lurt å prøve å sette motstanderen på tilt, men når du ser at han har hadde såpass lethal med kill command, så følte det ikke ut med så ille vind. Ja, jeg ser at det er noen i chatten på streamen, prøver å få med seg hva som skjer der innmellom, som spør hva vi heter, og dette er altså Mathias Brønhaugen Eike som sitter der, og så er mitt navn Vinjar Dresdud Moen, der Dresdud er et in-game navn, så heter ikke det på ordentlig altså. Vi har nettopp sett Hunter slå ut Shaman, ganske overbevisende, selv om det var close om helsepoengene på slutten der. Relativt overbevisende sagt, kill command, Leash the Hounds, men så var han også tom for kort, og det kunne fort blitt close dersom... Dersom han hadde holdt ut lenger godeste matpakke her. Ja, og vi ser da at vi er på vei, nå har begge spillerne mistet to decks, så da sitter matpakke igjen med Major Warrior, og Kjex sitter der med hunteren sin, og Warlock som han da har mulighet til å spille senere. Vi ser ja, Mage til matpakke røk vel ut i første eller andre omgang her faktisk, så den tror jeg fortsatt er ute. Det er jo 3-2 til Kjex her, og... Matpakke har faktisk kun Warrior-dekket sitt igjen. Må spille Warrior mot Hunter, men skal du først spille mot Hunter, så er ikke Warrior et dumt pick, altså. Nei, beklager alt sammen for feilinformasjonen. Vi som kaster det må jo følge med. Så da er det altså 3-2 til Kjex, så vi får se om dette Warrior-dekket kan sweepe, og det er jo heller ikke helt umulig. Warrior er jo, har jo vært tradisjonelt bra mot Hunter, men denne control-dekken har jo sett gå i favor Hunter mestparten av tiden, så jeg ville ikke vært veldig optimistisk å se hva matpakke, men... Det er definitivt ikke mulig, dersom man får en bra åpning, får kontroll og får... Eneste muligheten å vinne i dette matchupet er dersom du klarer å kontrollere freezing trapsene. Dersom Kjex rett og slett ikke får noe som er secret, ingen freezing traps, så har der matpakken mye større sjanse til å vinne med Warrior. Og Warrior kan jo også slå freezing trap dersom du får ut små minions, sånn som Cruel Taskmaster, som kan... Eller slett attack og soak opp freezing trapsen, og det er det man må gjøre for å vinne. For dersom du ikke klarer å klare de, så sitter du kanskje med en Grom og Shellscream-kombo, men så får du slett ikke brukt den på grunn av freezing trap, og da gjelder det å ha board control fra turn 1, dersom du skal vinne som warrior. Så du sitter mye mer på et knivsegg når du spiller warrior. Ja, det er ikke alle som går denne beryktede frysefella som Warriors passer seg for, men vi har sett at Kjex gjør det, vet at den er der. Han har mye skummel i midgame minions, han har denne Gladiator's Longbow, han har store karer som kommer i midgame, og det er Warrior decks ofte redd for. Fordi at hvis damage begynner å hagle inn, så de faller bakpå, så har de plutselig ikke mer armor, de kan ikke shield slamme ting, de må begynne å spille reaktivt, gjøre uideale plays, få ikke value, og så videre og så videre. Ja. Det er de redde for. Vi har bedt spillerne om å sette i gang gamene, og skal straks switche over til denne potensielt siste runden med matpakke versus Kjex her i Telenor-ligaen. Og da er det også viktig at vi bare før denne muligens siste runden fornemt en siste gang at våre sponsorer er Expert, Logitech og Telenor. Vi skulle egentlig veldig gjerne vist en reklamefilm fra Logitech, men vi får ikke vist den akkurat nå på grunn av det tekniske. Så bare husk på det og lat som dere har sett Logitech-reklamefilm som var utrolig bra, som ga dere lyst til å kjøpe masse Logitech-greier. Nå skal vi in-game med potensielt siste game. Yes, vi ser veldig høykost cards her fra Kjex. Han velger målgående hele hånda. Han får heldigvis noen bra kort i åpningen med webspinner og Infernbow. Den klassiske synergien mellom webspinner og enda mer webspinner. Det er jo Hunter Class Challengen all over det her i Naxxramas, så matpakke har ikke akkurat noen early drops.
Nei, det var jo kanskje den beste class-challengen jeg har vært borte i. Den var ekstremt morsomt å spille. Ja, magisk. Bare webspinners for de som ikke har spilt den. Det en challenge der du skal spille kun webspinners, et deck med 30 webspinners, og så må du leve på det du får. Men det litt det Kjex gjør her nå, når han sitter med disse webspinnerne, Unleashed Hounds, som ikke får så mye value mot Warrior, og den grad de gjør det, så kommer du litt senere. Belcher som er turn 5 play, Eaglehorn Bow som prøver ut er greit, men du vinner ikke alene med den. Da blir det litt å leve på den måten å få tak i fra webspinners. Veldig kjekt for han har det våpenet nå. Veldig bra valg av Mappakker å ikke spille Acrobat of Pain. Han er jo selvfølgelig redd for Eaglehorn Bow, som blir equippet, men ikke brukt. Og nå kan jo Mappakker velge her å spille Whirlwind til Rate Armor Up, eller så kan han coine ut Whirlwind i tillegg til Acolyte for å få et kort. Han velger faktisk å spille Fire War Act, eller sånn. Han velger å equippe den. Det er faktisk ganske greit, fordi at jeg ser at det counter Piloted Shredderen til Kjex her, og ikke bare det. Oasis Snapshot Tundra Rhino. Oasis Snapshot kan jo faktisk skaffe han litt rande value, for det er jo ikke noe tydelig svar på det. Se nå, her kommer Coin Harrison. 250% klart. Det må jo være derfor han sparte på coin sin. Han vet at Kjex vil spare på åpnet han har secrets. Kommer til å greede, og der coiner han altså ut Harrison Jones. Og den kniven din, Kjex, den hører definitivt hjemme på museumshylet her, da Matpakken drar inn to feite kort i honorar for å levere den til de rettmessige eierne. Får en Micro Machine, Kjex, er jo ganske greit kort, men en 2-2 på hans runde, ikke akkurat den største karen i boksen heller, og blir nødt til å spille Sludge Belcher, bittert å miste våpenet sitt, da er det mye damage som går i vasken, altså. Ja, da ser vi tidligere at Matpakken kan bygge seg ganske mye armor dersom han spiller Double Armor som jeg forbinder å trade her. Denne Micro-maskinen får overlevd inntil videre. Det er ikke noe direkte svar fra Mappak her, men med tanke på hvor mye armor Mappak får, så skal ikke dette være noen fare. Vi får se om han da velger å spille Double Armor Smith, for der ser vi i tillegg at de kan countere Freezing Trap, og det kan i tillegg Harrison Jones, så dette kan bli en veldig vanskelig match for Kjex her, og denne valuen vi ser fra Harrison Jones, dette kan være game-winning nesten. Ja, det er mulig at Matpakke er keen på å spare Army Smiths til han har en deathsbite klart til å detonere, men det er mange runder til når han sitter med Fire Warlocks allerede og velger eller å jumpe triggeren litt grann der, får tak i litt armor som han kan. Har jo da Micro Machine Kjeks til å enten wipe ut Acolyten og deny Cardro, eller deny mer armor for å ta ut Army Smith, men samtidig har lyst på å få de fire damagene på face Kjeks, og hadde jo vært digg for han som er hunter å prøve å få ned motstanderen litt. Får Leok og dermed Micro Machine oppe på en helt ubrukelig 5 damage, så er det heftig overkill om man skal gå for den her. Unleashed Hound som er Leok derimot, der har du godkortene sine. Ja, vi ser at han får faktisk clear av armor shiften, så Mappakke bare får 2 armor, og så kan han bli kvitt både Harrison og Acolyte ganske lett, og det kan velge å cleare Armorsmithen i en clean sweep med Micro Machine, men har nok litt lyst på face damage her, og teller over og lurer på hva er egentlig best her. Ja, jeg vil tro at svaret fra Mappakka må jo bli Deathspite i tillegg til Execute på denne Micro Machine, og vi ser at Micro Machine ender faktisk opp med å få ganske mye value, og ser at han velger å attacke face i stedet for å clear Acolyten, og dessverre for Mappakka så er Big Game Hunteren. Da Micro Machine har 1 damage for lite for å bli tatt av Big Game Hunteren inntil videre, og han har ikke noe til buffen heller, så da må han rett og slett eventuelt bruke Acolyte i hvert fall til å attacke den, og så antageligvis waste and execute, så da får vi jo faktisk veldig mye value fra Pilot Shredderen og Micro Machine. Definitivt, denne Micro Machine har jo ikke Kjex spilt ut selv, han har bare spilt ut Shredderen, og så har Shredderen plukket den ned for han, og spørsmålet er jo om den hadde hatt 7 damage, hadde man brukt Big Game Hunter, det er utrolig kjipt å bruke storkortene sine sånn, execute, for så vidt også et storkort, får et kult taskmaster her. Det er mye bedre å få brukt den enn det er å få brukt executen, vil jeg tro. I tillegg så hjelper det å ha en cool taskmaster ut på bålet, sånn at du kan ha noe til å soke opp en freezing trap eventuelt, men vi ser at han velger faktisk å spille Sengen i stedet for å cleare denne Leoken. Spørsmålet om ikke streamsniper her, ser at den har en trainer over ennå. Vi tviler selvfølgelig, vi har delay på streamen her, og vi tviler nok på det sterkeste at noen av disse spillerne prøver å jukse. Ja, det er en tracking her som kommer fra Kjex, ikke et veldig vanlig kort for tiden, men noen går det veldig greit å ha midgame, du vil jo ikke spille turn igjen, du vil gjerne spille midgame for å begynne å fiske etter de kortene du trenger, når du vet hva du trenger. Her kan man faktisk clear denne Sengen med
Thunder og Rhino, for at da blir jo den buffet til 3 attack pluss 2 attacken fra Leok. Ja, det stemmer det, mulig en spørsmål vurderer det, men burde nok tenke over det kjeks, har spilt veldig bra og tenker på det meste, så det nok ikke noe som går han forbi, han lurer vel mer på om ikke han har lyst til å spille ut Sludge Belcher for å få mer value ut på brettet med en gang. Thunder og Rhino har jo ikke akkurat de mest solide statsene i ligaen, sånn den ser ut nå. Nei, men jeg ser veldig likt å se Armorsmith attack med Kultasmasteren og så execute her. Jeg får den i tillegg bygget seg på ganske mye armor, og så kan han i tillegg cleare denne Leoken med Deathspite. Ja, spørs om ikke matpakke begynner på å snu nå her. Ofte så er det jo sånn at den som kontrollerer i et Hunter mot Warrior game har en liten graf som begynner med å gå opp for Hunteren, og så begynner den å dippe ned, eller begynner øverst for Hunteren, dipper sakte ned, og blir verre og verre for Hunteren, helt til Warrioren klarer å stabilise og snu gamet. Spørsmålet er alltid, er det for sent når du har begynt å snu gamet? Nærmer det seg at du klarer å clear det, men så dør du fordi du har ikke mer liv igjen. Og for matpakket er selvfølgelig svaret nei, han sitter med 20 liv, han har taunt, han har våpen, han ligger relativt godt an, han har til og med Ysera i det dekket her, han har planlagt late gamet. Hvis du er på telttur, så er dette mannen som har pakket hermetikk. Får også Grommars her. Ja, ser vi at han kan clear denne med Sengen pluss attack, og det eller nei, han trenger jo ikke det engang, for han kan bare attacke face og bruke execute på den, eller han har jo Big Game Hunter til meg, jeg vet ikke hva jeg tenker på engang. Ja, mulig han har lyst på execute, men... Ja, for at det er jo faktisk ikke mye annet i dekket her som vi får brukt Big Game Hunter på, så jeg ville nok vurdert hvertfall å bruke den. Ja, flaks og matpakke med bombene relativt hvertfall. Treffer ikke Armorsmithen, men Taunton som får ekstra armor, men så får han også en 4-er rett i fleisen fra denne bomben, og dermed er jo armoren borte, men så har han så overlevd selveste Dr. Boom, og klart ganske greit ut av det, får til og med et sterkere brett og Lothab, sånn at Kjeks sine spill, som er det brukelige, de har han selvfølgelig dermed to av på hånda, begge to av Freezing Traps, som han helst vil få ut gjennom disse Mad Scientistsene. Må nok gå for Tundra Rhino pluss Oasis Snapdraw-komboen her, der han kan bruke Tundraen til å gi charge til Snapdraw, men er det spesielt bra? Det er ikke over denne versen her, for vi ser jo det at de kortene som matpakken sitter på, de er relativt store, og Freezing Traps her kommer til å gjøre ganske mye, selv om Ysera ikke nødvendigvis trenger å attacke, fordi du får jo kortet uansett hver eneste turn, og her ser vi ganske bra draw fra matpakken her med Shield Maiden, som kommer til å kunne være grei å bounce tilbake med Freezing Trap. Nightmare kan jo være en ganske grei finisher, kombinert med Grommash Hellscream, så kan jo den potensielt, den komboen bli opp til 17 damage, og det er jo ikke så langt unna. Stemmer det, det er mye damage som kommer fra matpakke, og ikke fullt så mye damage som kommer fra Kjeks fremover, men vi ser jo det som du sa, at Kjeks kan i hvert fall holde ut en stund. Han har Freezing Trapsene, han har kun en Ysera ute til å deal med den, Freezing Trap koster 2 mana, Kjeks har 2 mana, han har fått tak i den gode gamle midrange-komboen som er Houndmaster på en Oasis Snapdraw. Det var veldig populært og vanlig før, men det er jo ikke like vanlig nå lenger, når det er mye mer aggressivt og face med fokus og Nightmare for matpakke her. Ikke særlig effektivt når motstander sitter med Freezing Trap. Riktig nok slipper du den kjipe passiven fra Nightmare mot minionen din dør, men du slipper også den positive passiven med at minionen din gjør skade, og det vil du jo helst at den skal gjøre. Her ser vi jo det at han matpakke faktisk hover over Grommash, han velger å spille den, og velger å attacke og bounce den tilbake, litt overraskende. Han kan jo få activation for den, selv om den koster 10 mana. Han vil jo ikke bounce tilbake, ser jeg, da koster den alt for mye. Ja, han kunne vurdert å spille Deathspite og Execute eventuelt, og... Hva får vi her? Emerald Drake. Ikke et dumt kort i en sånn dratt ut meter, men her ser jeg også glede deg til Slango å komme innom for Kjekk, så han kan det dermed få ødelagt Ysera, og dessuten ta ut Shield Maiden når den kommer. Grommash Hellscream skal ingen plass i med det første, kan det virke som. Eller har Kjekk tenkt å gå face? Det er face det går i, ned på 11 liv matpakke her, men samtidig, det er klart, har mye å stabilisere med, har Shield Maiden for ekstra HP, har Armor Up for ekstra HP, Ysera kan fortsatt ikke ut, angriper ikke med våpenet sitt her, sparer det, Shieldblock for matpakke, nå begynner vi å snakke høy effektiv health, og Freezing Trap nummer 2 er ute, blir nødt til å poppe den med Grom igjen, fordi hvis ikke blir Ysera opp på 11 mana, og 11 mana har man tross alt ikke uansett hvor mange man skulle ønske det. Ja. Vi ser at han bare dealer med denne Freezing Trappen først som sist, og etter dette så kan han bare kontrollere gamet ut, og jeg tror Kjeks innser at dette her har tatt... vi ser jo at matpakken sitter på med så mye health, med blant annet Shieldblock og Shield Maiden, og i tillegg så har han en enorm sterk finisher, og det
rett og slett ingen måte hvor jeg kan se for meg at matpakke taper dette gamet her. Nei, det nærmer seg jo med 9 liv for matpakke, men så kommer Shield Block, 5 armor og et nytt kort, og så kan Shield Maiden komme hvis han har lyst på det, 5 armor til, Sludge Belcher blokkerer 7 damage minst, armor up, 2 armor til, det er ikke mye som kommer seg gjennom rustningen til matpakke her, og vi ser jo at han har en relativt solid skjold foran hitpointsene sine her. Kill command for kjeks, heavy damage, men matpakke er nok beyond life for nå, det er litt som om man gjemmer en litt skadet kropp inni en tanks akkurat nå. Matpakke kommer seg så vidt gjennom med all tunge skytsen sin, men er nødt til å bare gi seg etter å spille kortene sine. Tom for kort, tom for ressurser, har ikke mer å gi, mens matpakke har masse å ta av. Det er jo ofte den måten man slår venter, at man rett og slett sørger for at de bruker opp ressursene sine og stabiliserer, og stort sett så er det jo bare Warrior som kan stabilisere på det, og ikke minst Priest som kan stabilisere på den måten, fordi at de kan holde tritt med Hero Poweren til Hunter. Andre klasser derimot, så kan jo det at gamet blir stålet ut, at man mangler ressurser, være negativt, fordi at rett og slett Hero Poweren kommer til å ta det ned sakten sikkert, dersom de ikke har noe effektiv healing. Vi ser jo det, Warrioren slår Hunteren. Selv om faktisk matpakken her måtte bruke totalt, jeg tror 28 mana på denne Grommarsen for å deale med Freezing Trapsene, så holdt det dessverre ikke for kjekt, fordi at han ikke hadde noe til å følge opp med av ressurser. De kom ut, de Freezing Trapsene er jo egentlig bare effektive dersom man allerede har board control som venter, eller at board controlen driver og tipper, at motstanderen rett og slett er avhengig av å trade med minionsene sine. Men her ser vi at matpakken fikk nok svar i weapons og spells. Dersom man ikke hadde fått det, så kunne det bli veldig mye farligere for matpakken. Ja, hånda til Kjex og på en måte card-listen hans elite game her bestod jo av Freezing Trap, og det var Freezing Trap. Ferdig. Og det er ikke en veldig god hånd å ha late game, dersom du sier at Freezing Traps er veldig bra på å beskytte boardet. Hadde matpakke sittet der med et sterkt board som gjorde 10 damage i runden, så ville jo ikke Kjex kunne deale med det. Selvfølgelig feil rekkefølge. Hadde Kjex hatt 10 damage i runden, så kunne jo ikke matpakke ha dealet med det. Men det hadde han ikke, han hadde egentlig ingenting annet enn disse Freezing Trapsene, og da kunne matpakke ta seg god tid. Det blir close på slutten, men så har han utrolig mye armor gain, han har taunt, så han har det han trenger for å overleve. Han overlever ut denne lange kalde vinteren som er Hunterens aggresjon, og ender opp med å komme seg til en sweet, sweet vår med et win. Men det blir spennende. 3-3. Her ser vi Warrior mot Handlock, en av de klassiske matchupene. Og dette er jo veldig avhengig av om man får bra executes og shield slams som Warrior. Dersom og vi vet jo også det at han har big game hunter, så det kan jo bli veldig bra for Warrior. Jeg vil nok gi det litt i favør av han. Men vi vet jo ikke hva slags Warlock dekte det er enda. Det kan være en type Demon Lock eller en Alkino-type som kan bli litt for mye for Warrior. Ja, veldig populært i det siste har jo vært denne Handlock-varianten som er Handlock, men du legger inn Voidcallers og Mal'Ganis, sånn at du har liksom den kombon der å spille. Det er ikke det verste verden for Warrior å deale med. Er det noen klasse som skal deale med det ganske lett, så er det Warrior. Da trenger du stort sett bare en Execute for å fjerne Mal'Ganis, og Voidcaller dør veldig lett til Deathsprite, så det er ikke det verste for Warrior å dille med. Ja, det har jo vært en matchup som kan svinge begge veier, fordi Warrior sitter jo på en massiv 12 damage finish, bare med Grommash og Taskmaster, i tillegg til eventuell damage som er på board fra før, hvis han har noe av det. Samtidig, Handlock har mye threats, altså. Warrior er god på å ta ut en Giant, de kan execute den, og så kan de execute neste Giant'en, og så kan de Big Game Hunter'e. Det var 3 av 4 Giants, og så er det Mal'Ganis, og så er det Taraxxus, og så er det Twilight Tricks. Det slutter aldri med Warlock, og da er det viktig at du rekker å burste dem ned før de får begynt å sette opp, og det kan Warrior gjøre, så dette kan svinge begge veier. Men det som er, vi ser at det er veldig lite variasjon i Control Warrior stort sett, men vi ser jo litt sånn ukonvensjonelle kort som Ysera, og i tillegg spiller han mer defensiv mot aggro-type med Whirlwind blant annet, så det er nok ikke garantert at dette dekket skal slå Warlock. Vi får se hva dette Warlock-dekket er først og fremst. Så da ber vi spillerne gå inn i neste game, og så blir dette en spennende siste match. Du får invitere alle venner og familie til å være med og se på dette. Vi er på vei inn i siste runde. Hvem som vinner 4-3 her blir veldig spennende. Dersom Kjex vinner med dette Warlock-dekket, så er han desidert leder av ligaen. Det er han for så vidt fra før, men
denne ligaen blir jo mye spennende dersom Matbakke kan klare å slå Sjeks her. Og vi ser jo det at han har gjort et ganske greit comeback. Han tappte de to første rundene med Druid og Mage, men klarte å ta igjen de rundene med Shaman. Han tappte jo faktisk også med Rogue mot Shaman til Sjeks som gikk Typhi. Nei, det var bannet det. Stemmer det, det er altså... Det er altså kanskje noen av mine favorittkomboer på hånda her, Twilight Drake og Molten Giant til siden av hverandre, av grunner som de observanger i chatten får med seg, og de andre uansett ikke hadde syntes var morsomt, tipper jeg. Sjeks er jo som sagt her ute med denne Draxus pluss Voidcaller-komboen. Har nok da som Mal'Ganis, man husker komboen med Voidcaller, vil gjerne ha Battlecryen på Draxus. Chill å sitte og spamme ut 6-6 Hero Powers med Hero Poweren din, eller 6-6 Intense. Nei, ser vi det at vi har ganske god kontroll fra matpakket på hånda. Han får ut en Acclate of Pain, som ikke drawer noe særlig cards enda. Den kan bli silenced dersom Sjeks vil det. Men da ser vi også at han får bygget opp en del armor og sitter på Big Inventor. Han kunne vurdert å bare armor opp og begynne å spare til shieldslammen, fordi at ellers så kan det bli vanskelig å deale med Twilight Drake, men det er spørsmålet han hadde fått nok armor i tide uansett. Ja, en måte å få dealet med det som kommer ut fra Warrioren på som Warlock er jo bare å deny dem card draw og ta dem på value, for du kan jo trekke kort så mye du vil med Europoweren din. På mange måter er Hammerlock i grunn bygd rundt dette å trekke kort med Europoweren sin når du ser offen sin. Da ser vi det at... Warrior sliter fort med det hvis du silencer denne Acolyten. Her ser vi det at Sjeks gir opp muligheten til å spille Mountain Giant turn 4, noe som er... hadde vært et play som ikke hadde gitt han særlig value uansett, fordi at den hadde blitt drept av Big Game Hunter. Han spiller i stedet for Voidcaller, men kommer jo bare til å få ut Lord Draxus eventuelt, og det er jo ikke det beste kortet i verden. Ja, 3-5 på runde 5 er ikke gærent heller. Nei, men samtidig så kommer den nok bare til å være et relativt dødt kort og bli executet etter hvert. Men kan jo soke opp en execut, så... Mappak her, sånn er litt i sjokk omtrent. Få se hva han velger å gjøre. Jeg tror han var klar for å deale med Mal'Ganis, som er Big Game Hunteren sin, og nå er det også en 3-15 høy health, ikke særlig høy attack her, og har ikke egentlig noe svar, håper du om Big Game Hunter, lurer litt på hvorfor ikke det her går så bra. Jeg tror i hvert fall han ville equip en Deathspite, kanskje attacke Facemannen. Nei, han velger i stedet for å bygge opp litt mer armor, selv om dette kommer ikke til å hjelpe han stort mye. Han kunne cleared Ancient Watcheren med Deathspite, og der kommer Mal'Ganis, ja, men denne kommer han ikke til å få spilt før på... Turn 9 antageligvis, dersom han med mindre han trekker en annen Voidcaller. Og det ser faktisk stygt ut for matpakket allerede der. Han har et hard counter til ting, og det er den Big Game Hunteren. Jeg tror det, så har han faktisk ikke noe harde svar mot disse relativt resiliente, men midrangey-ish minionsen til Sjeks. En 3-15, en 4-5. Han har ikke noe som dealer med det, han har Big Game Hunter, men han får ikke tatt ut noe med det. Og disse minionsene tåler mye. Det skal mange slag med Deathsbite til før disse folka dør. Han velger bare så... Execute, så sliter han med å bli kvitt målet til Sjeks her allerede. Ja. Her ser vi han må antageligvis bruke en cool taskmaster. Nei, nå kommer faktisk Whirlwind, han kan bruke den i stedet for. Men jeg er litt overrasket at han ikke har equipet Deathspiten sin tidligere. Fordi han burde ha skjønt at han må deale med denne Ancient Watcheren på et tidspunkt. Ja, her blir det i hvert fall Deathspite pluss cool taskmaster, da. Som sagt, så er det jo sånn at det er Warriors rolle å på en måte deale med disse trussene som Warlock prøver å få ut, og se om du klarer å ta ut alle sammen, da. Når man sliter mot den første, da ser det mørkt ut for dere. Ja, dessverre for han så har han ikke fått en execute. Han kan prøve å trekke inn i det med shield block, men her ser vi også en Twilight Drake som i tillegg til blir vanskelig å deal med. Sjeks her har valgt å bare holde seg totalt unna Mountain Giant. Han gidder ikke å gi opp tempoet sitt, for han vet at han antagelig sitter matpakket på en Biggie Hunter. Og det gjør han jo, så da... Da ser vi matpakket også velger å spare på Deathspiten sin i stedet for å clear the Defender of Argus. Litt spørsmålstegn rundt at han er så konservativ med bruken av Deathspite, med tanke på at han sitter med en til på hånda, men... her ser vi det at Sjeks Kjellstrøt har en full hånd, han kommer til å spille Mountain Giant, han må bare gjøre det først som sist. Kommer til å bli møtt av en Big Game Hunter, men det er ikke verdens største tragedie når han sitter med to streamings. Når Big Game Hunter er nede, da er det fritt framfor Mal'Ganis selveste døden, og skal tro han på hans eget battlecry, eller krigsrop, som enkelte kaller det, ja. Matpakket kommer til å bli nødt til å slite fælt her nå. Har Shield Maiden Shieldslam, som jo tross alt dealer respektable 5 damage, eventuelt Shield Maiden Armor Up Shieldslam, som dealer en meget respektable 7 damage,
Men det koster jo ganske mye å få gjort denne damagen her. Det koster en del å spille Shield Maiden uten å få gjort med kombo. Det betyr at de fem armorene, de blir sannsynligvis tatt ut nå denne runden her. Muligvis ser Mal'Gani spilt ut standard fra Kjex, og det ikke ofte man ser. Men det ser kan jo hende for at da blir jo i tillegg Lord Jaraxxus buffa til fem attack og kan klare Shield Maiden. Men da ser vi det at han ønsker å taunt opp og er kanskje redd for Grommash-kombo. Det nok det matpakket fisker etter her. Og han har fortsatt ganske greie muligheter, og der ser vi Sylvanas. Sylvanas kan jo være en lifesaver, men han driver og hover over og attacker Lord Jaraxxus. Det er mest utetter, men, er mest ute etter å få det, den ene ekstra damagen på Twilight Drake, så han kan ta ut den her nå. Kunne vurdert å gå for å spille ut Sylvanas først, og det går ned på fire liv, og dermed kan dø mot Jaraxxus, men Kjekk sitter jeg med sterke kort og låter. Han sitter i tillegg med Whirlwind, så han vil nok heller ha mer. Han vil nok heller bare beholde den på 5 HP og heller finish den med Whirlwind når han trenger det selv. Og vi ser at dette gjør det litt kleint for Kjekk her. Han har jo brukt opp begge owlsene sine, og han kan eventuelt velge å bare flødde boardet og spille en jeg håper på at motstanderen får en Defender of Fargus eller noe lignende. Ja, det er jo sånn, ja, som vi sa, at Warlock liker å bare trekke ut alle ressursene til matpakke og sørge for at de kaster inn alle pengene sine på markedet mens de selv sitter og hoarder, og så smeller de til med en skikkelig finanskrakk fra storbørsen når det trengs. Og det har Kjex gjort her, helt klart. Sylvanas er jo kort som kan bremse opp litt grann i denne inflasjonen her for matpakke. Ikke bare dreper den antakeligvis med sine 5 damage, men stjeler jo et annet kort som basically er det samme som å drepe motstanderens versjon av kortet og tilkalle en selv. Ganske sterkt, men det er mye kort å velge her, så vi ser hva det blir. Stjeler Sludge Puncher, ikke det verste kortet, vil selvfølgelig ha Jaraxxus der, men Sludge Puncher kan altså ta til takke med. Harrison Jones har jo et bruksområde mot Warlock, det er jo å tappe den der Blood Furyen til Warlock, som jo teknisk sett er et våpen, selv om det egentlig bare går ut på at han er sint, hvis man skal tro titelen. Men Harrison Jones klarer i hvert fall å putte det på museum, men nå er det jo sånn at Jaraxxus ligger på brettet, og jeg er ikke så nødvendigvis så veldig full av våpen akkurat nå, så Harrison Jones blir bare spilt ut som en minion, ser vi her fra matpakket. Ja, han trenger å få litt presence på bordet, det er ikke mulig for matpakket å finish at gamet er dersom han blir klippt tonten og tar minions på bordet, fordi at han sitter med Grommash Hellscream på hånda. Kjex kan velge å spille for eksempel Antique Killbot og Mountain Giant. Ikke den rekke følelsen selvfølgelig, for da får han ikke nok mana. Man må alltid huske å spille Mountain Giant'en sin først, med mindre du skal bruke den andre manaen til card draw. Den tabben har jeg gjort selv en gang eller to opp gjennom tida. Og man skulle si hvordan når det gjelder Hearthstone, det føles som det har vært der så lenge, men klart, hvis man ikke regner med tiden det har vært i beta, så har ikke Hearthstone vært rundt så veldig lenge. Nei. Ser vi der, denne sledgepatchen er litt klein for Kjex å deale med. Han kan eventuelt spille Darkbomb og bruke Sunfurion, men han må antageligvis heale opp her, for ellers så kan det bli lethal faktisk, dersom matpakker trekker Exeggus, som han tross alt har to av 15 kort. To av de siste 15 kortene er Execute, så han truer faktisk Lethal her. Ja, dersom han trekker Execute er det faktisk veldig Lethal for matpakke. Tar ut Taunten, har våpenet sitt. Men spørsmålet er om dette her ikke er... Nei, han har en mana flyttet, der ser vi Kel'Thuzad, det holder ikke helt. Ja, han har fått den Execute, han hadde holdt lenge, han hadde hatt både Harrison Jones her, våpenet sitt, Grommash med activation fra våpenet, eller Whirlwind om han vil det, Executor Lord Jaraxxus, kjempe-lethal, mega-lethal, kanskje til og med uber-lethal, det vil gjenstå til å se. Men altså Kel'Thuzad som kommer ut, kan spille Kel'Thuzad og suicide Mr. Harrison her for å få en ny Harrison, og for å få cleara ut denne Jaraxxusen, men samtidig take play. Ja, problemet er at han må eventuelt bruke opp litt mye ressurser for å fjerne denne Jaraxxusen, og den har jo endt opp med å bli relativt bra for Kjex, han ser som han velger å... velger å bruke Deathfighten og Clear Housen her. Det er jo mange som gjør den feilen at de tror at Kel'Thuzad må være på bordet mens du driver og gjør tradingen, men hvis det kommer til å skje AoE damage, så må du vente med den til slutt. Det er mye bedre for at da slipper du at den blir skadet. Ja, og dessuten så ser det utrolig stilig ut. Du suicider minnesen dine, motstanderen får en lomme, og så sender du og går Kel'Thuzaden, samtidig som du gjør et gestikulerende slag med knyttneven og roper FAPOW! Mens du kaster ut Kel'Thuzad,
føles godt får tilbake Harrison Jones her, og ser nesten ut som det kan være comeback-potensialet, samtidig som det mye healing fra Kjeks ute nå. Ja, her ser vi at Malganis kommer til å kunne komme ut på bordet dersom Kjeks har lyst til, han kan trade inn Voidcalleren. Ja, han får ikke fjernet bordet til Malpak her på noe som helst vis, så han kommer til å sitte med Harrison og Kratos av neste turn, fordi at de er umulig å fjerne. Ser fort ut som samme regler kan gjelde. Execute for the win er faktisk lethal for matpakke fortsatt. Har to i dekket, 2 av 13 kort. Får en Sengen Shieldmaster i gull. Riktig nok flott å se på, men dessverre ingen execute. Har han hatt execute, så kunne han kommet seg gjennom her. Men det har han altså ikke fått tak i. Men da ser vi at han kan eventuelt få seg en ny Grommash, dersom han spiller Grommash Whirlwind attacker inn i Mountain Giant, og så trade Harrison med Ancient Watcher, så sitter han med et relativt greit board neste turn. Ja, det er et veldig godt poeng du har der, men samtidig motstanderen med 5 damage og du med 10 liv, skummelt for matpakke. Vet du aldri om Kjeks er av typen som plutselig har Arcane Golem? Problemet er at det er Shadowflame som kommer til å eventuelt komme, fordi det er alltid farlig for at når man ikke har finishingen, så kan det komme Voidcaller, han kan attacke med Voidcalleren, få ut Mal'Ganis og bruke Shadowflame på den dersom Kjeks trekker den, og det burde være 2 av de 6 siste kortene på hånda hans burde være Shadowflame. Ja, for de av dere som ikke hadde matematikk-teamene på skolen, men heller satt hjemme og game Hearthstone, kan ikke si jeg anklager dere for å gjøre noe galt der, men det vil også si at det er en tredjedel sjanse for at han trekker en Shadowflame neste runde, og Shadowflame er faktisk mer enn det, fordi at han han har et tillegg i lifetappen som han kan bruke. Ja, i så fall blir det jo 2/3 sjanse for å trekke det kortet han mangler, og det er jo sånn at det er en av veldig få ting han kan bruke til å deale med det bordet der, fordi at det bordet vil jo bare respawne og respawne hver gang. Der er Shadowflamen. Trenger ikke en gang bruke lifetapp før han har den. Kan da sende inn Voidcaller og Shadowflame Mal'Ganis hvis han vil det. Kan også gå for å Shadowflame Molten Giant, så sende inn Voidcaller for å ha Mal'Ganis i livet. Jeg vil jo tro at det er bedre å beholde Mal'Ganisen i livet, at han heller kan jeg kan spille Molten Shadowflame, han kan eventuelt velge å lifetap i tillegg dersom han har lyst til å gå full YOLO, og det gjør han. Da får han Dr. Boom, den kommer ikke til å gjøre mye enda, men Molten Shadowflame her kommer antageligvis til å vinne game, basically. Han fisket nok etter en Mortal Coil som hadde gjort at han kunne carry Grommash uten å bruke opp Voidcalleren nødvendigvis, men dette gamet er såpass vunnet for Kjeks nå at man skal aldri ta det for mye på forskudd, men dessverre så ser det veldig mørkt ut her på matpakka. Han har ikke noe finishing power utenom Grommash Hellscream i dette dekket, og det har vi sett. Vi har jo sett enkelte folk bruke Worgen Infiltrator-kombo som finishing power i Warrior tidligere, men det ser vi ikke fra et stabilt liga. Det hadde vært vilt fett å se det i ligaen her. Ligger Munter faktisk, i stedet for å trade inn. Det som er interessant er at han kunne valgt å bruke den Voidcalleren for å få ut Mal'Ganis. Det vil jo føle til at han selv blir invulnerable så lenge Voidcalleren er på bordet, og så lenge Mal'Ganis er på bordet, og ikke dermed kan finishes av Grom Hellscream-komboen. Men litt av problemet med Grom Hellscream-kombo til matpakke er jo at Grommash er død. Og det er jo selvfølgelig en partystopper for de aller fleste komboer. Når jeg prøver å kombo med vennene mine, så er det selvfølgelig en utrolig rettur hvis det viser seg at vennene mine er døde. Ja, men vi ser jo det at matpakke rett og slett måtte gjøre det playet som kunne sikret han en win. Man kan på ingen måte klandre han for å ha spilt Grommash og trade med den, fordi at det er nok den eneste muligheten han hadde til å vinne. Ja, så ser du utrolig fett ut når du får KT i value. Det var en relativt dårlig sjanse for han å vinne, fordi at han hadde mulighet til å trekke 2 kort, og 2 av de 6 siste kortene som han satt på i dekket, det var rett og slett Shadowflame, og det sånn er det dessverre. Han kunne heller ikke vite om at Kjeks bare satt og sparte den på hånda heller. Nei, det er klart det at han Kjeks spiller forsiktig hele veien her, er redd for Brawl, det burde man jo alltid være dersom man har litt sunn fornuft i gamet sitt her. Stemmer det, også han kunne fått det, men dersom Kjeks hadde overlevd, så kunne det igjen blitt veldig vanskelig for motstanderen. Det konkluderer i grunn av den fantastiske serien. Kjeks tar det 4-3. Gode gamle mester Kjeks. Kjappen Kjeks, som etter hvert skal få lov til å bli hans nye kanon, fordi det klinger så utrolig godt, og fordi han spilte utrolig hastig i et par av rundene her, ender opp med å ta 4-3, men det er knepent. Det er close. Matpakke er veldig nær på å ta
Gibson. Han har tatt tre games av han, og utrolig nær å kunne ta det fjerde også, selv om Kjeks i slutt kommer til å avslutte med å se ganske overbevisende ut her, og har kontrollen på slutten, og er ikke noe tvil om hvem der som vinner det gamet. Vi ser jo det at Mapak her prøvde å svare på shaman-dekket til Kjeks i starten, og det funket rett og slett ikke. Han tappte alt for mange games og mistet alt for mange decks i starten. Og dersom man ikke hadde gjort det, dersom man hadde finnet et bra counter og tatt turn for turn her, så kunne det vært en helt annen serie. Men vi ser at det shaman-dekket er utrolig vanskelig å finne et svar på. Så da, forhåpentligvis har spillerne nå fått sett litt mer på disse, og håper at de andre spillerne i ligaen sitter hjemme og følger med, og forbereder seg til å møte dette disse shaman-dekkene blant annet. Og det ser vi at det eneste som funket omtrent var sitt eget shaman-dekk, og til slutt hunter. Ja, og før vi forlater dere her i dag, så må vi bare komme med et par oppfordringer. Nummer 1 er en personlig oppfordring til alle dere. Jeg skal prøve å se direkte inn i kameraet nå, sånn at dere får med dere beskjed her. I dag så hadde vi en del viewers. Vi har hatt en del viewers før. I morgen er det en ny sending klokka 2, og da har vi lyst til å knuse seerrekorden. Det betyr at dere må se på, alle venner deres må se på. Vi skal prøve å hive ut sammen en slags plakat som dere kan dele via Facebook, Instagram, Flickr, Vimeo, Twitter, Vine, Snapchat, SMS, MMS, VHS, DVD og alt dere kommer på. Send av gårde, få alle venner til å se på, introdusér mutteren til e-sport, lag en koselig liten hyggesøndag klokka 2 med noen du liker godt med kakao og pledd. Det er koselig, altså vi skal sørge for god stemning, i hvert fall skal vi prøve selvfølgelig, og det er altså en ordentlig god match vi ser frem til da. I tillegg til det så må vi selvfølgelig annonse at vi må takke sponsorene våre som gjør det mulig. Vi har fått sånn flott banner som henger bak oss. Der står navnet på sponsorene våre, ganske finurlige greier. Expert, Logitech og Telenor. Vi caster for Gamer.no. Mitt navn er Vinjar Drestuen Moen. Mitt navn er Mathias Brennhaugen Eike. Og jeg ønsker takk for i dag, og så håper vi ser alle sammen i morgen klokke 2. Klokke 2, be there. Vi snakkes.